skal vi lage glimmerreien. Glimmerreka. Glimmerreien, ja. Det en liten hot shock pink flue. Den binder jeg på en mustakrok. Size 6. Ja, jeg uttaler ikke det der. Jeg vet ikke hvordan jeg uttaler det, så det ser i hvert fall egentlig hvilken jeg bruker. Det sjans for den kroken her. Den veldig fin. Så den forholdsvis billig. Så den ganske god og tjukk også. Så. Setter vi inn en krok. Så begynner jeg med... Jeg bruker ultatredd her da. Shell pink. Begynner på midten. Tar vi ut... Originalt bruker de rev, men jeg har fått tak i denne kalvehale, fluopink. Skikkelig sjokkpink. Her skal være ordentlig, det det mest rosa jeg har på kanalen min, tror jeg. Så jeg tar ut en liten bunt, drar ut litt av underrulla. Vi gjerne ha den like lang som kroken omtrent, der. Det flytter binderen litt lenger ned til mottageren. Der, ja. Litt lenger enn kroken, der. Tar et par turns. Binder jeg bare litt ned, så det kommer til akkurat til mottageren der, og så går jeg opp igjen. Det viktig at den peker litt ned. Ikke bind for langt opp. Stopp ved krokespiss. Det en liten krok dette, så vi må passe på litt på plassen her, så ikke vi tuller det til på slutten. Så skal vi ha en litt flash. Jeg bruker denne. Mirror flash. Pearl. Gjerne bruker rosa, eller bruker den flashen du vil. Som jeg bretter i to. Slipper jeg der. Bretter jeg den i to igjen. Så jeg får fire sånne strå her nå. Så binder jeg den på toppen. Så prøver jeg å få to mot meg og to fra meg. Det er jo opp til dere selv av hvor mye dere gidder å bruke tid på det her. Men sånn fiklearbeid. Der. Jeg er fornøyd. Så klipper jeg to av de litt korte, og så har jeg to som litt lange. Det får dere velge selv da. Det et par som litt lenger. Sånn. Litt forskjellige lengder på de. Så skal vi ha noe enda mer sjokkpink. Den her heter fluopink. Kaktusjenil. 15 mm. Den megapink. Så jeg har en liten bit her som vi skal begynne med først. Tar jeg ut så at jeg får fram den korden. Legger jeg den på siden her. Så skal vi ha et par tørn først, og så skal vi legge inn øynene. Fortsatt ved krokspisen. Så vi tar, da drar jeg litt av de bakover. Pass på å dra den litt skrått forover nå når det begynner så ikke du drar over nespartiet der. En har vi her nå. Går litt skratt forover. To. Tre. I hvert fall det jeg pleier å ta. Henter tilbake bindetråden. Så velger jeg nå å binde fast den. Og så klipper jeg den av. Og legger inn øynene, og så binder jeg den på igjen. Jeg synes det mye mer... Det er lettere å kontrollere ja, hva jeg gjør. Så jeg legger bort den. Prøver å ta bort noe av det der. Se hvordan det ser ut. Ser greit ut. Binder jeg de. Så før jeg legger på øynene her nå, så kan vi ta og legge på litt bly. Da bare tar jeg legger ikke under eller noe sånt nå, for det måtte legge noe under, men her tar jeg bare rett og slett og legger 3-4 tørn.
legger du på så mye du vil selv, da, hvor mye fortynging du vil ha her. Men jeg synes på en måte det passer med en 4-5 tørn. Da oppdrer selv hvor mye du vil ha. 4-5 tørn synes jeg passer. Går jeg fram, foran blyet, tar jeg noen tørns for å låse det, så går jeg bare, krysser jeg bare litt fram og tilbake, så jeg får festet det. Skal jeg ha noen sorte øyne, da er det vanlige epoxyøyne som jeg har laget selv. De er ganske små. Så stikker jeg den litt på utsida. Nå har du fått et nespartiet, og så har du fått, du stikker forbi genillen litt. Gjør det. Akkurat litt forbi genillen, så den dukker opp der, ja. Fornøyd med den, så klipper jeg den. Det er samme på min side da. Akkurat litt forbi der. Akkurat ikke så veldig detaljer hvordan jeg binder inn øynene, for det har jeg gjort veldig mange før. Binder meg bakover, sjekker at øya er der jeg vil ha de. Ser som jeg må prøve å få den litt ut. Så går den bak der da. Jeg tar også snur bindtråden også. Har jeg et par tørn bak der også. Dette har vi jo sett og snakket om før. Passer på å gå frem med bindetråden. Ta en tørn til på denne. Jeg har lyst til å få det litt ut. Ja, det er bra. Snur jeg bindetråden igjen. Jeg velger det selv om dere har lyst til å bruke tid på det. Det synes jeg dere skal gjøre. Det blir et fint resultat. Og så binder vi inn den her genillen igjen, hvor han ble av, der. En liten tamp. Jeg lurer på om den faktisk er litt kort. Åh, jeg satser på at det går bra, ja. Det så veldig ut som det gikk akkurat. Jeg har bindt ganske mange av dem, så nå. Binder den inn på siden. Binder vi frem tråden. Så ikke for tett nå. Ikke lage den for kompakt. Oi, jeg angrer kanskje litt på at jeg ikke tok en ny bit, men vi får til dette. Sånn, går vi fram. Det gikk ikke, nei. Da tar vi opp igjen. Da velger jeg bare å fortsette på det. Da ser dere at noen ganger så går det ikke som planlagt. Da er det bare å starte på nytt igjen. Tar jeg litt av de. Bind inn på nytt. Legger inn der. Gå alltid tilbake. Hvis det er flue du ser at det ikke blir noe av, så bare ta det opp igjen, og så begynner du på nytt igjen. Det gjør jeg i hvert fall. Sånn, tar jeg bindetråden litt fram, ditt, bare en millimeter fra, så kan vi lage kroppen vår, og da prøver jeg å dra disse fibra litt forover. Og jeg legger den ikke helt inntil hverandre, jeg har en liten glippe. Her blir jo skikkelig hot saker dette. Stopper jeg der. Her vil jeg ha plass til hodet, holdt jeg på å si. Da har jeg noen skikkelig punktsuringer der. Bretter jeg hele stasen bakover. Strammer jeg godt der. Klipper jeg det resterende. Avslutt. Oi, det har vært noen fiber. Prøv å. Kom igjen. Så, avslutt med V-finish. Glimmerregn er straks klar. Jeg skal bare frisere den litt. Og da velger jeg å bare prøve å få gredd ut noe av det greia, så klipper jeg en flat på toppen. Ikke flat, da, med sånn litt sånn skrått mot øynene. Og så litt sånn på siden her, litt ut, lage sånn sigarform. På flua. Og bak der. Og glimmerregn er ferdig. Jeg tror vel dette her kan være sånn skikkelig hot mønster, altså. Det tror, du ser jo det. Dette her, hvis du er fan av rosa fluer, så vet du hvilken flue du skal lage. Glimmerregn. Glimmerreka.
glimmer jeg. Nok et danskt mønster. Åh, det var nære jeg tok øyet der. Men det gikk bra. Når det ferdig med å frisere, så flua ferdig da. Da det bare å, gjenstår det bare å lakke. En liten dråpe med lakk. Og veldig sparsommelig da. Der kommer en liten gode. Sånn. Vår glimmerreka ferdig.